Høsten 2018 var jeg på en av de foredragene som har inspirert meg mest som MOOC-lærer gjennom tidene. Det var med Barbara Oakley, og hun holdt et foredrag som heter «How to create successful online learning videos and programs». Med et meget stimulerende foredrag. Det utfordret meg på to av mine forutinntatte oppfatninger spesielt. Det ene var green screen-videoer. Jeg hadde tidligere tenkt at Magnus Nord, som spreller rundt på en green screen, vil forstyrre budskapet heller enn å forsterke det. Og det andre som utfordret min virkelighetsoppfatning i forhold til det jeg driver med, det var lengden på undervisningsvideoer. Og det er dette som denne videoen kommer til å handle om. Barbara Oakley, hun er en av verdens mest suksessfulle MOOC-lærere. Hennes MOOC, Learning How to Learn, er nå en av de, den er nummer tre på topplista over Coursera MOOCs. Og når hun er såpass suksessfull, så må jo lille Magnus på Høgskolen i Østfold, han må også da revurdere sin virkelighetsoppfatning. Jeg skal nå gjøre det som jeg kaller for self-explanation, altså bruke teorien om å forklare til meg selv, for å kanskje forstå artikkelen bedre, og så inviterer jeg deg med på løpet. Et lite eksperiment fra min side. Artikkelen som det er snakk om her, det heter «The Myth of the Six-Minute Rule, Students' Engagement in Online Videos». Da skal jeg jo først fortelle at i 2014 så skrev jeg en masteroppgave sammen med Magnus Johansson som het «Hvordan opplever studenten lærerens egenproduserte video som læringsressurs?». Det er bakteppet. Så jeg har vært veldig inne i denne materien. Og det som ble liksom epokegjørende for meg, og sannsynligvis for mange andre, var denne artikkelen her fra Guyo med flere, How Video Production Affects Students' Engagements, an Empirical Study of MOOC Videos. Denne her artikkelen, den hadde en så gigantisk empiri, at jeg på en måte tilsidesatte min egen forskning, og bare aksepterte at hvis du jobber med en empiri på 6,9 millioner videovisninger, og 100 000 avvis av studenter i kursene dine, så er det så stor empiri at mine 550 studenter i undersøkelsen, de betyr på en måte ingenting. Så de valgte jeg på en måte å sidesette. Men nå, via denne artikkelen jeg skal titte på nå, så får kanskje min egen forskning en liten revansje. La oss se. Jeg skal nå bla meg gjennom mine notater som jeg har gjort i OneNote. Artikkelen ligger til venstre, og mine notater ligger til høyre. Og merk, det er like mye til meg selv jeg snakker som jeg snakker til deg. Denne myten om 6-minuttersregelen, den stammer da fra Guyo-artikkelen. Og personer som meg og andre autoriteter, de har da gjentatt den så mange ganger, denne regelen, at den på en måte har blitt en lov. Så selvforsterking, gjentatte ganger, så snakker veldig mye om sektoren innenfor utdanning om denne 6-minuttersregelen. Og den regelen, den er helt klart fornuftig, den, i forhold til kvalitet på produksjon. Altså, det er vanskelig å holde en høy produksjonskvalitet når du skal jobbe over lange, lange minutter, som 45 minutter. Da er det enklere å holde seg til korte videoer og få høy produksjonskvalitet. Og så er det da selvfølgelig kvaliteten på budskapet. Jeg merker jo helt klart at jeg er mye bedre når jeg fikserer på korte videoer enn hvis jeg skulle snakke i 45 minutter, for eksempel i en forelesning. Og jeg er en forespråker mot forelesningen på 45 minutter, og har alltid sagt at jo kortere, jo bedre. Skal du si noe på 20 minutter, så vurder om du skal dele det opp i to chunker på 10 minutter, men forutsatt at du klarer å starte og avslutte en argumentasjon,
Altså, hvis du liksom bare tar et klippe for å klippe skyld, så har jeg aldri sagt at det har vært fornuftig. Jeg har sagt at hvis det passer seg med en break, så er det naturlig, men ikke klipp opp for å klippe. Hvis argumentasjonen trenger 20 minutter, så har jeg i og for seg sagt bruk de 20 minuttene du trenger. I denne artikkelen her, så blir det sånn at de setter jo et spørsmålstegn med 6-minuttersregelen, fordi at noe av de mest populære undervisningsvideoene i verden er TED Talks, og de varer som regel rundt 18 minutter, og kortere i og for seg også, men ofte i den lengden der. Og vi mennesker, vi liker å se på film, vi klarer å holde oppmerksomheten på TV-en i 2 timer for å se en spillefilm. Så sier forfatterne av artiklene, jeg har også glemt å fortelle forfatteren, det er en Stanford-professor, eller en doktor fra Stanford University, som heter Dr. Larry Lagerström, vi får tro at han har svenske aner, som har skrevet denne artikkelen. Og det første han trekker fram, det er jo at studentene på disse 4 store edX-kurser som GU-artikkelen bygger på, at den type studenter som oppsøker MOOC er kanskje litt spesielle. Altså de har forskjellige motiver i forhold til hvorfor de går inn for å studere. Vi vet jo at en MOOC på verdensbasis har en gjennomføringsgrad på 5%, mens for eksempel på høyskolen i Østfold så ligger vi på over 80%. Og det han sier i artikkelen, det er at disse studentene her, de er kanskje ikke representative i forhold til studenter som er dedikerte studenter og ønsker å ta studiepoeng. Og det gjør han et poeng av i denne artikkelen. For han mener da at disse kan ikke likestilles, disse vanlige MOOC-studentene i verden, og de studentene som ønsker å ta studiepoeng. Hvis vi går nedover her, så prøver jeg nå å forholde meg til notatene mine som kommer i høyre del av skjermen min. Det de sier her, det er at faktisk 90% av studentene, de ser hele videoen i ett av disse 2 kursa som er på campus, som de bruker som eksempel i denne artikkelen her. Det er IT-studier, og den ene er litt mer på grunnleggende nivå, og den andre er på litt mer videregående nivå. Et typ det vi kjenner i akademiet som et 100-kurs eller et 200-kurs. Så her er det et 100-kurs og et 200-kurs. Og man ser på at veldig mange ser da nesten 90% av videoen i det ene kurset, og 70% av videoen i det litt mer avanserte kurset. Denne grafen som du ser til venstre her, den viser da i rødt, det er hvor mange brukere som har sett på en spesifikk film, mens det blå er hvor mange visninger det er gjort av filmen. Og det vi kan tolke det som er at ja, det er ikke veldig mye mer enn én visning til sammen av den filmen, men av og til så ser studentene deler av videoen flere ganger, og da ser vi at den blå streken blir høyere enn den røde på figuren. Vi kan også tolke på denne figuren her at studentene ser ikke nødvendigvis hele filmen, og det er litt sånn selvmotsigende i forhold til dette utholdelsen med 90%. Da. Så vi ser her for eksempel at i denne videoen som er eksempel, så skipper veldig mange av studentene mot slutten av videoen, og ser mye mer av den enn starten av videoen i dette eksempelet. Så kommer da egentlig denne artikkelen fram til at median visningstid for video, altså da har man tatt, si at du har tatt 100 studenter, og den 50. mellomste målet på midten, det er da medianen. Og i disse 2 kursa så er medianen for det enkle kurset at man ser i 12 minutter, og det litt vanskeligere kurset så at man ser i 17 minutter. Og ja, her ser jo studentene da faktisk ikke hele videoen, så da er jo GU-artikkelen på en måte riktig, som sier at uansett hvor lang videoen er, så slutter studentene å se etter 6 minutter. Så her er det jo klart at den ene varer 50 minutter, og den andre veier 66 minutter.
Så da kan man jo klø seg litt i huet. Hvordan mener de da med at studenten ser 90% av videoen? Jeg skal komme tilbake til det om et litt øyeblikk. Så gjennomsnittlig så sier denne artikkelen at studentene ser 12-13 minutter. Men det som blir det viktige, det er at studentene kommer tilbake igjen og ser deler av videoene. Da synes jeg det blir spennende å ta fram min egen forskning fra masteroppgaven fra 2014. Og her er hva studentene i vår empiri svarte på spørsmålet om hva mener du er passe lengde på en undervisningsvideo. Og det her blir jo da veldig nærme det som denne artikkelen sier. Vår høyeste frekvens, 42% av studentene, de sa 11-20 minutter. Og alle de 7 populasjonene av studenter som vi hadde med i vår mastergradsundersøkelse, de gikk studiepoengsgivende kurs på 5 forskjellige campus. Så det styrker jo da egentlig denne artikkelen sine funn med at jeg har på en måte funnet fram til det samme. Men jeg har på en måte satt til side min egen forskning fordi at Gyu-artikkelen var så enorm empiri. Studentene ser nødvendigvis ikke videoen lineært, har den også funnet ut denne artikkelen. De bruker en spesiell videospiller der de kan hente ut veldig mye data av studentens seing. Jeg går ikke så veldig mye inn på metoden som er brukt i artikkelen, da får du nesten lese den selv. Så hvis vi går litt lengre ned, så ser vi en annen spennende ting. De har definert 2 studentgrupper i denne artikkelen. Og de kaller det på en måte folk som er i jobb i et yrke, og så snakker de om de som er fulltidsstudenter. Og det er ikke nok sånn at hvis du ser på tabellen til venstre, så er det sånn at de som er i jobb sammen med studiene, det kan jo mye sammenlignes med 70-80% av mine MOOC-studenter på Høgskolen i Østfold. Veldig mange av de er lærere i jobb. Så du ser at det er litt rann med flere av studentene som ser 90% av videoen. Men det er ikke mye. Det er ikke veldig signifikant sånn som jeg ser disse tallene her. For den andre gruppa, det er campusstudenter som bor veldig nære campusen som er vanlig i USA. Det vil si at de har ikke veldig langt å gå hvis vi går inn og ser live-forelesningen som også har vært gitt i disse kursene. Så de 2 populasjonene er relativt like, enten du er campusstudent eller nettstudent. Veldig mange av de ser altså 90% av videoen, men i flere omganger. Artikkelen tenker følgende, at det kan være at campusstudenten faktisk har valgt å bli nettstudent, som er en av grunnene til at disse 2 populasjonene er så like. At den rett og slett dropper å gå på forelesningen og ser den på video. En annen tese de har, det er at campusstudenten den velger å se videoene i tillegg til forelesningen for å forsterke sin egen læring. Og hvis vi da skal dra til konklusjonen av denne artikkelen, så mener de at den 6-minuttersregelen ikke er valid for studiepoengsgivende kurs. For studiepoengsgivende kurs, det mener artikkelen, er en ideallengde på 12-20 minutter, men at de tør ikke på en måte, på samme måte som GU-artikkelen, si at dette er en generell regel, for de erkjenner at studentgrupper ofte er veldig forskjellige. Og dette synes jo jeg er ålreit i forhold til min egen forskning, som sier at 11-20 minutter er en ideell lengde på en undervisningsvideo.